Da er alt på plass, og jeg er klar for å bli kjent med vår aller første deltaker. Jeg har slått meg ned her med Jonas, og det har jeg gjort, Jonas, fordi jeg har hørt at du synger i skikkelig rockeband. Ja, jeg gjorde i hvert fall i metalband. Som vokalist i K9 brukte Jonas stemmen på en litt spesiell måte. Da er det med alt det du bare har. Du vrenger tarmer og vrenger lunge. Og... Går det an å demonstrere på en måte hvordan du... Ja! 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 Sånn? Ja, omtrent. Fantastisk publikum. Du har ikke sunget en strofe, og du har blitt mottatt som en stjerne. Det er helt utrolig. Ja. Bra start. Jo, takk. Hva heter du? Jonas. Har du drevet med musikk lenge, eller? Mange år. Jeg er pensjonert metaller, da. Du skal dra en liten sånn metallåt i tømmerskjortet til oss, du, da? Nei, på ingen måte. Akkurat. Hva skal du spille, da? John Mayer. Det var litt sånn annet. Ja, det er litt annet. Ja, men det er bra, det. Ikke fullt. Du får bare begynne å klare. Da får vi prøve på det. Ja. One, two, one, two, three, four! Understood to say we stand for nothing, and there's no way we ever could. We see everything that's going wrong with the world and those who lead it. We just feel like we don't have the means to rise above and beat it. So we keep waiting, waiting, waiting on a world to change. Keep on waiting, waiting on a world to change. It's not that we don't care, we just know everybody's there. So we keep on waiting, waiting on a world to change. Thank you. Hey! How are you? Klaus, du skal få lov å åpne ballet. Veldig artig at en sånn kar kommer først inn på scenen i den første auditionen i X-Faktor. Masse utstråling. Tar publikum med en gang. Jeg har bare en liten innvending til det du gjorde, og det var at du forsvant litt inn i låta. Og hvis du går videre fra det her nå, så må du huske på at du må liksom holde ut fokuset hele tiden. Jeg skal ville jobbe med det, ja. Ja, det skal det være, ja. Takk, det var kjempefint. Takk. Du sang veldig fint. Tusen takk. Veldig, veldig bra, og så er du charmerende. Herlig. Så er du har tøff overkropp. Marion? Når jeg fikk vite at jeg skulle være dommer i X-Faktor, så var det sånn som deg jeg håpet skulle melde seg på. Alright. Bare kjempedeilig stemme. Ja. Tusen takk. Sexy stemme. Ja. Hey. Ja, det er masse, masse god energi i deg, og det syns til alle publikum, men alle responderer på det før du har begynt å synge. Mm. Tusen takk. Og så er utviklingspotensialet, ligger det jo på en måte å bruke magen og ikke presse, fordi at det kommer fra gamle heavy-tida, liksom. Men grunnstammen er så deilig, da. Det er sånn crispy, og det er mandig, og det er kult, og du har lyst til å være med på allsangen med deg, da. Tusen takk. Da skal vi se om du går videre. Elisabeth? Jeg har skikkelig lyst til å jobbe med deg, så jeg sier ja. Tusen takk. Tusen takk. Yep. Yes. Ja. Hey. Jeg sier også ja. Gratulerer, du er videre. Det
opptreden. Ja, det var fett. Det var en kryptenart som, altså. Ja. Men du, før du gikk inn på scenen, så var du trygg og full av selvtillit, og på scenen så virket du helt sånn lugn. Altså, var du ikke nervøs, eller?